Hei alle sammen, og velkommen til en ny episode av Parodiduellen. Jeg har med meg Marius Skjelbæk, helt rått. Ja. Og dette en YouTube-kanal som jeg håper du vil abonnere på, for da får du med deg alle episoder vi legger ut. Og vet du hva? Siste nytt, det helt gratis. YouTube har blitt gratis, folkens! What? Bro, what are you talking about, man? Marius Skjelbæk, ja. Hvem eller hvilken kjendis var din første parodi som du følte liksom funket? Det litt vanskelig å huske nøyaktig hva det var. Da jeg jobbet i NRK, så kødda jeg veldig mye med NRK-folk. Ja. Det var litt sånn jeg begynte, og da er det jo noen av de, altså de gode gamle, Viggo Johansen, som var programleder, og Erna Solberg, du er statsminister i Norge. Hvordan reagerer du på hendelsen her nå? Så har du da den ultimate norske sportsjournalisten på TV, da, Morten Stenberg, som du kan si egentlig tar i bruk alle mulige sånne sportsklisjer for å løfte et øyeblikk, da. Verdens beste skiløper Petter Northug junior har tatt innersvingen på Dario Colonia nok en gang. Og så har du jo han da som avslutter sportssendingene. Den følsomme Jan Petter Saltvedt, som på mange måter høres ut som en peis med et glass rødvin og noe pianomusikk. Og du må på mange måter bare senke stemmen nede til et nivå som er så langt ned at du kanskje ikke vet helt hvor nivået skulle være. Denne historien handler ikke nødvendigvis om Hugo Chavez, eller Marit Bjørgen, eller de andre enerne som våker blant oss. Men på mange måter så er det vel noen gang likevel henger slik. Bare putt på noen ord! Ja! Noen ganger er det kanskje ikke alltid heller slik at det noen ganger derfor blir slik man en gang trodde det skulle være. Hvilke parodier er det du oftest blir spurt om å gjøre hvis du er i lystig lag og kanskje har fått et par glass konjak? Oi, oi, oi. Heisan. Jeg tror nok at det ofte er fotballtrenere. Ja. For vi er jo et veldig sportsinteressert, fotballinteressert folk, og jeg har jo moské hjemme, og jeg gjerne en drøm om at Ståle Solbakken skal overta landslaget. Det føles my heart å skifte språk nå. Jeg føler meg moské litt sånn presse nå, litt hårdt presse til å Det må legge litt sånn ærlig koselokknekk. Ja, det er jo det. Ja. Han mener at den parodien er elendig, da. Hei, Marius. Nå fikk jeg tips om den der parodien på meg. Den var jævla god. Den var elendig. Marius Skjelbæk, det er parodien her. Det er elendig! Du hadde en oppgave til meg. Jeg hadde det. Vi skal jo fram til en god venn av meg. Og jeg har aldri hørt noen gjøre det. Så jeg har jævla lyst til at du skal parodere Mads Hansen. Dette er definitivt vanskeligste hjemmeleksen jeg har fått. Men ja. Ok, nå prøver vi. Åh, fy faen altså. Nå, ok. Ja, det mener det meste kan tulles med, da. Hvis folk gjør noe dumme ting, hvis det er en reality-deltaker som reklamerer for tannbleking med munnen igjen, det må være greit å tulle med. Nei, det, altså, det som er så interessant er at jeg har jo sett, jeg har blitt en slags vaktbisje for influensere og folk som er kjente i media og sier fra når de gjør noe galt, det er klart det. Og så vil jeg spørre deg, Marius, har du hørt om enmeterskjegeren? Ja. Ja, du har hørt om henne? Ja, fordi det er veldig interessant, for jeg kjørte forbi Soliplass, og så jeg Sofie Lise, som satt opp på fanget ditt. Og det var ikke mye enmetersregel der, og det må jeg bare si at det er ikke greit. Fordi vi følger med, ikke sant? Ja. Jeg følger med på dere influensere og dere som er i media. Og derfor har jeg pranket deg, ikke? Fordi den kaffen du drikker nå, den er bæsjeg. Så det er pranken min på deg, ikke? Altså, det her synes jeg var jævlig bra. Var det noe der? Ja. Åh! Den her vil med justering nærme seg innertid. Åh, ok. Med justering. Med justering, ok. Noe som kanskje går litt igjen da i parodiduellen er jo at de fleste av parodiene er jo menn, ja. Fordi de fleste av de som parodierer er jo enn så lenge menn, ja. Og da blir det mange manneparodier. Ja. Men derfor har jeg liksom bedt deg om å gjøre en dame, ja. En veldig kjent dame, som heter Therese Johaug. Ja. Hva tenkte du da fikk deg noen gang? Altså, hun er jo ei som er vant til å få veldig mye spørsmål hele tiden, ikke sant? Mm. Hun tar seg noen ganger litt sånne lange tenkepauser, da. Ja. Så jeg har tenkt litt på det. Ja. Så liksom før et renn da, så kan det på en måte være et sånt, ja... Er det her typisk Therese Johaug for det? Ja, jeg kan vel kanskje ikke få det bare snø og... Ja, nei, jeg gleder meg til det her. Henne
greien. Kan ikke vente på forhånd om det blir snø, eller om det blir 2 kilometer. Jeg får da bare prøve å gå mitt løp, men... Kjente nå at jeg hadde litt sommerfugler i buken, men... Alt er godt å vite om en vind er litt, men... Kanskje... Ja! Kanskje litt vel aggressivt? Nei, men jo, kjør på med det. Det er ja, det som er parodien. Ja. Der du ville liksom sagt, nei, jeg hadde dårlig glid. Ja. Skia mine virka ikke. Nei, skia var noe stamsa i storten, men... Så ble det litt måsnø på skåret, men... Og så er det disse taktskiftene. Mer! Ja, hei alle sammen. Velkommen til min YouTube-kanal. Jeg er en av de aller største i Norge, og i dag skal vi teste ut hvordan det er å bruke damesminke, selv om jeg er mann. Jeg er jo mann, selv om det blir jo rart, men uansett, bare trykk på abonner og like og de greiene der. Dette kan dere. Dere har sett meg og holdt på meg her i 5000 år. Så. Ja, det er jo spot on. Det er jo bare at jeg ikke vet om det er A eller B. Ja, men det er... Prebz og Dennis. Ja, det er helt riktig. Det er Dennis-delen av Prebz og Dennis. Dennis var her. Det hørte jeg. Er det sant? Ja, den tok jeg fra første stund også. Pokker altså. Pokker. Tusen takk. Altid like hyggelig her ifra Bischos Håfen. Et nydelig hopp er det fra Anders Bardal fra Steinkjær 17,5. Hvordan kan den tsjekkoslovakiske dommer bare gi 17,5? Jeg bare spør Espen. Vær med på dette, Espen. Vær så god, Oslo. Ja! Har du seie? Ja. Sytten. Ja. Oslo. Ja. Noen ganger hente litt fart før du lar deg begeistre. Uff. Ok, her kommer, nå kommer mageplaske. Skal vi se. Ja. Da ser vi at... Faen, dette er så dårlig! Ja, da er det alle. Da har vi et lag på en side og et lag på en annen side. Men dette er ikke parodi! Før vi setter i gang med sendingen, skal vi ta en titt på ukens viktigste hendelser. Ja, og her ser vi at Erna Solberg har litt vanskelig for å holde balansen på isen. Altså, det minner meg om en nytt på nytt-setting. Ja, det gjør det! Det gjør det. Ja, så hvis du bare... Jeg kan jo ikke være Jon Almaas. Jo, jeg klarer ikke Jon Almaas! Jeg har aldri klart Jon Almaas! Nei, men jeg tenkte sånn... Ja, jeg fikk meg liksom ikke til å tro at det var han heller. Nei, ikke jeg heller. Jeg trodde ikke på det selv. Men hva er det han har da? Ja, nei. Altså, jeg vet ikke hvor jeg skal begynne en gang. Han er jo superstreit, ikke så streit. Ja. Så en tids på ukens viktigste saker, altså litt sånn, ja. Alltid litt sånn, jeg ligger egentlig og sover og bare snart ferdig, du. Så en titt på ukens viktigste sak, altså litt, klart at det er noe, når du ser Marit Kjeme, Statje Batsjum, Øppøvri Helmetkjølen, Martin med ryggsetjen, sykjen at sin kilometer inn i Helmetkjølen, er klart at det er da Kjeme Johannes Klepp, da var han helt rå statsing, dobbelt statsing, fra Spart, Amosen Tur, Lars Sønn, Svartbetsjen, Statje på. Men det er klart at det da var våren, Petter Mortur, da var helt rått. Hjelmesett? Ja! Fy fader, altså! Da var det helt rått. Ikke sant? Ok. Yes, I'm just wondering, perhaps if you'd like to perhaps have a cup of coffee or a beer or a glass of wine, perhaps. I'm so terribly sorry to be interrupting you. Bugger! Hopefully I will be leaving you, of course. Just very sorry to be interrupting you. Yes. Are you right? Ja! Det er det? Ja, det er noe sånt nå. Ja. Her må jeg jo si at jeg er heldig da, som trekker et kort som er bortimot et signaturkort da. Oi, som du ikke har vært innom. Ok, spennende. Så. Første kamp i natten senere der Mats Zuccarello, hans Minnesota Wild, tok imot St. Louis Blues. Mats Zuccarello setter inn sin første scoring for året,
Og Minnesota Wild slår St. Louis Blues 3-2 basket nå. Og Golden State Warriors har ikke noe problem med å vandre ut San Antonio Spurs. LeBron James med sin fjerde trepoenger i sin femte strakke kamp siden han spilte på Cleveland University State. For litt siden tennis nå. Novak Djokovic møter comeback-gutten Andy Murray. Og Andy Murray, han er i fjerde sidet for øyeblikket. Første set 6-2, og set siden 6-2, 6-3, 6-4, og det femte til tiebreak i det åpne franske mesterskapet i tennis. Wow! Fingat! I salute you. Det der. Ja, vi var inne på symfoni i stad. Det der er din Beethovens 9. Ja, det er kanskje det. Det var det, Marius. Tusen takk for at du var med. Tusen takk for at jeg fikk komme. Fantastiske ting du har vist til oss. Og takk for dere som så på denne sendingen. Hvis dere likte det, trykk like. Hvis dere ikke likte det, trykk like uansett. Og kommenter. Takk for nå!